Andrew Thomas sin historiefilosofiundervisning på VG2 i uke 44. Antikken og retorikk. Nå har vi endelig kommet til noe som er kanskje det mest vesentlige med antikkens virkelighet og idehistorie, og det er retorikk. Vi begynner med en enkel definisjon. Retorikk kan vi omtale som talekunst, eller språkkunst til og med. Vi kan godt si at det er ordenes fag, fordi ordet rema på gresk er ordet for ord. Og da er rema, eller retorikk, er på en måte ordenes fag. Akkurat som fysa, som betyr natur, blir til fysikk. Naturens fag, naturfag. Og det er i retorikk som disse tre vakre ordene hører hjemme, om logos og patos og ethos, som betyr på en måte logikk, følelser og handling. Og det var først uttrykt sånn i Aristoteles sitt verk om retorikk, som het som også sånn, retorikk bare. Aristoteles var ikke den første til å skrive retorikk, og det er masse retorikk-håndbøker gjennom hele antikken, så det er virkelig en viktig litterær bevegelse i antikken. Alle ville skrive om retorikk, og alle ville skrive retorisk. I og med at de fleste bøkene ble diktert, så skriver man ikke bøker i antikken, man sier bøker, og andre skriver dem ned. Så på alle måter en altomfattende fag. Vi har snakket før om skolen i antikken, og skolen er på en måte en naturlig konsekvens av spesialisering. Vi har snakket om at filosofene og andre fagpersoner var den siste gruppen med spesialiseringsfunksjoner, byfunksjoner, som man produserte i byen. Etter at landbruk blir såpass vellykket at man kan lage ekstra hjelpemidler eller ekstra folk, man kan ansette ekstra folk til å drive med, til å hjelpe man med det som man trenger for å holde seg i livet. Man trenger håndarbeidere, man trenger de som lager verktøy, man trenger administratorer, og man trenger også for eksempel folk som kan jobbe i et rettsvesen. I den forstand at man trenger disse folk, så trenger man også å utdanne disse folka. Og det er derfor man opprettet skoler. Altså, skoler er kanskje et dårlig ord. Det er ikke slik at alle barn blir sendt til et sted. Det begynner ikke før modernitet, egentlig. Men det er jo slik at alle studerer. Eller veldig mange, selvfølgelig ikke slaver, men veldig mange borgere får en type utdannelse. Man lærer seg å skrive, ikke minst. Så på grunn av disse tingene, en stadig større administrasjon i byen, en stadig mer skriftlig kultur, stadig flere rettssaker, så trengte man en skole i antikken. Og når man først har lært seg å lese og skrive, så har man kanskje lyst til å ta det videre, og skulle man ta fag videre etter at man først kan skrive, så er det naturlig å lære seg å skrive pent. Eller i dette tilfellet, som sagt, å tale pent. Så retorikk var en nøkkel for skolen, og det er diverse folk som hevdet og påstod at de kunne lære deg å gjøre det. Akkurat sånn som noen kunne lære deg å være en god snekker, så kan vi lære deg å være en god... Tja. Og hva er det? Og det er det sentrale spørsmålet. Hva blir du av å studere retorikk? Og det var det som var det store spørsmålet for filosofer. Hva blir du når du studerer retorikk? Hva lærer du deg å gjøre? Og man hevdet veldig mye. I første omgang så skulle man kunne fremtre i rettssalene. Og dette er en naturlig del av spesialiseringen. Du lærer deg å snakke foran mennesker og resonere.
Vi kan godt si at logikk er en del av retorikk, eller du lærer deg i hvert fall hvordan du gjør logiske poeng, hvordan du overtaler. Så vi kan godt si at et problem med filosofi er å finne ut hva sannheten er, og et problem med retorikk er å finne ut hvordan man overtaler folk. Og det er en utrolig fin nyanse der. Det er utrolig vanskelig å se forskjellen der. Og så skulle man gjerne være profesjonelle politikere, og da snakker vi om å både tale foran folket, men også å rose hæren for eksempel, eller å anklage folkefiender. Og der kommer ikke bare logikk inn i bildet, men å kunne snakke pent og kunne vekke følelser. Og det ble stadig flere profesjonelle politikere, eller i hvert fall profesjonelle talere. Og selvfølgelig, var du flink til å tale foran folket, så kjente folk til deg, og de kunne gjerne tenke på deg når man kom til å skrive ut stemmesedlene sine. Demagoger ble gjerne navnet til de som jobbet med folket og prøvde å påvirke folket og styre demokratier. Aristoteles snakker i sin bok om politikk om at når man har en ekstremt demokrati, så tar den på en måte monarkisk makt. Og det er nettopp på grunn av erfaringen man hadde med demagoger, at man så at individer hadde makt over hele folket. Det var individer som styrte staten, også når staten var demokratisk, nettopp fordi de var flinke til å tale. Og dette var særlig problemet i slutten av 400-tallet, under krigen med Sparta for eksempel, at man hadde farlige individer som ja, de var interessert i at staten skulle være vellykket, at de skulle vinne krigen, men de var også interessert i at de skulle være store politikere. Og dermed har vi problemet med kontroll. Er det egentlig forenlig med demokrati at noen personer er bedre som politikere enn andre? Bør vi egentlig ha sånne folk sånn som Jens Stoltenberg, som vi hører på, og vi synes alltid han høres fornuftig ut, Jonas Gahr Støre, som bare virker så usedvanlig appellerende? Det er ingen som kan være uenige med Jonas Gahr Støre. Delvis er det fordi de er gode mennesker, uten tvil. Noen av disse folk er gode mennesker. Det er også sånn at det er ingen som er uenige med Nelson Mandela. Men det er ikke nødvendigvis bare fordi han er god politiker. Men det er også sånn at ja, de er gode politikere. De er profesjonelle politikere. De er flinke til å tale. De er flinke til å formulere seg. Alle disse tingene gjør at de har kanskje litt mer makt enn vi andre, og er det greit i et demokrati? Sokrates har et mye større problem med retorikk, og det ser vi i dialogen, Platons dialog om Sokrates som heter Gorgias, og problemet er at hvis for eksempel en lege og en retor, en som er flink i retorikk, begge to har hver sin diagnose om en folkesykdom. Og de har hver sin idé om hva vi bør gjøre med det. Og de presenterer hver sin idé til staten. Så kommer staten til å høre på retoren. Altså, den som er flink til å legge frem saker, det er han som vinner, ikke sant? Selv om det er nok legen som har mest innsikt i det. Og i et samfunn der man ikke hadde godkjente grader, man ikke hadde noen åpenbare måter til å se hvem som er flinkest i hvilket fag, hvem som har mest erfaring, og så videre, så var det et genuint problem å se hvem som faktisk var gode fagpersoner, og hvem som var retorer, hvem som var flinke bare i retorikk. Fordi hele kunsten om retorikk er å virke veldig intelligent, virker veldig flink, uten at du trenger å være det. Og de skrøt veldig av det. Jo, alle kan ha sitt fag, men har du først retorikk, så kommer alle til å tro på deg uansett. Det er på en måte fagenes fag.
Og det var et dypt problem for Sokrates. Fordi jeg vet hva du blir flink i når du studerer håndverk. Jeg vet hva du blir flink i når du studerer ingeniørkunnskap. Men jeg vet ikke hva du blir flink i når du hvilket kunnskap du tilegner deg når du studerer retorikk. Fordi retorene reklamerte ved at de kunne lære, de kunne tale om ethvert fag. Og ikke det problematisk? Og disse to problemene til sammen gjør at, at man har et skjult fag som kontrollerer mennesker. Det ble problematisk for, for Sokrates og selvfølgelig Platon. Fordi folk som var gode til retorikk, de kunne overtale deg til å gjøre hva som helst, og ikke nødvendigvis det som er i dine interesser. Det er et problem om en type totalitær kontroll. De kan få deg til å gjøre noe som helst. Vi kan si at problemet med retorikk i antikken ligner veldig med det moralske problemet med for eksempel psykologi som vi har nå. Som vi ser i filmer, sånn som Et plettfritt sinn. Med Jim Carrey og diverse andre gode skuespillere, men også i Matrix-filmene, men også i Tom Cruise-filmen, hva heter det? Blue Sky, Vanilla Sky. Så alle disse filmene innebærer at man kan produsere illusioner, akkurat sånn som du kan med narkotika. Men også med psykologi, kan produsere noen illusioner, akkurat sånn som vi kan helbrede illusioner. De er gode illusioner, kanskje. Det er illusioner som vi ønsker oss, kanskje. Men det er illusioner allikevel. Og folk som kan gjøre det, de har en type totalitær kontroll over oss. Det er den typen problem som vi har med retorikk. Folk som kan overtale deg til å gjøre noe som helst, og ikke bare som du ønsker deg å bli overtalt til. De menneskene der, de har en kontroll som virker er helt, vi ikke synes er helt greit. Og, og ikke minst så har de en kontroll som, som de prøver å gi til andre. Og hvem er det som bør få den kontrollen? Vi, i demokrati så kan vi kontrollere makt. Men med en type ferdighet sånn som dette, med profesjonelle politikere, så danner vi folk. Vi gir folk makt uten at vi nødvendigvis kan vurdere deres etikk. Det var det som var Sokrates sitt problem. Og Platon har en veldig billig kritikk, fordi retorikere, eller retorikklærere, de klaget om at, at deres elever stjal fra dem. De tok kurset, men nektet å betale på slutten. Og Platon sier at de hadde rett til å ikke betale, fordi de hadde ikke lært dem det vesentlige, nemlig det å være en rettferdig og god politiker. Du har lovet å gjøre dem til gode politikere, og dermed kan du ikke klage på deres godhet. Det var den filosofiske kritikken. Det var ikke alle som kjente seg igjen i den filosofiske kritikken, og vi bør ikke bare ta Platons idé om filosofi, men filosofi definerte seg jo i motsetning til retorikk. Og da er det ingen overraskelse at de som drev med den typen retorikk, de het sofistene. Og vi har snakket om sofistene før, ved begynnelsen om Sokrates sin bakgrunn. Skal ikke gå litt mer, vi skal ikke gå særlig mye mer inn i det nå. Det vi bør si er at det ikke er alle som ser den forbindelsen mellom retorikk og en mangel på etikk. Cicero, denne fyren her, for eksempel setter antikkens filosofi på hodet sitt. Sånn som vi har snakket før, så var det en utvikling av at filosofer ble stadig mindre politisk. Og de tok avstand fra retorikk. Aristoteles tok ikke nødvendigvis avstand fra det, fordi vi har sett at han har skrevet en håndbok om retorikk, og Cicero i romertiden tok i hvert fall ikke avstand til det. For Cicero så handler ikke filosofi om og retorikk om vidt forskjellige ting, fordi for å lære deg filosofi så må du lære deg hvordan argumenter funker. For å lære deg retorikk så må du også lære deg hvordan fremstille argumenter.
Hva forskjellen mellom argumenter som funker i huvudet ditt og argumenter som de sier? Så lenge de alltid viet sannheten, så bør de være akkurat den samme. Så precis, vi kan godt si at Aristoteles lærte seg filosofi om en del av Aristoteles sitt prosjekt om å finne sannheten om alt mulig, var å finne sannheten om retorikk. For Cicero så kan vi si at han var interessert i å være god i retorikk. Han var en advokat, han var en ny mann, altså han var ny som til senatet. Og han hadde en spirende politisk karriere. Dessverre så levde han samtidig som tre av romertidens største politikere, nemlig Pompeius, Crassus og Kaiser, Julius Kaiser. Så det ble ikke særlig mye politikk på han. Men han, i hans søken etter god retorikk, så måtte han studere filosofi. Han ble god i filosofi, og han regnes som en filosof den dagen i dag, men vi kan godt si at det ser ut til at han studerte filosofi delvis som en del, altså hovedsakelig som en del av hans retoriske program. Ciceros ideer og Ciceros karriere ble normen i romersk filosofi og romersk idehistorie, og i og med at han skrev såpass mye, og at han ikke minst hadde en såpass fin stil, så det Cicero heller enn Aristoteles som den filosofiske normen ved begynnelsen av middelalderen. Men Cicero elsket Platon, så vi kan ikke undervurdere Platons betydning. Jeg skal si litt mer om det snart. Latinretorikk handlet ikke bare om å være en god politiker, sånn som Cicero. Man opparbeidet også en viss sett med normer om hva slags ting man bør lære seg. Nå hadde man tross alt levd 400-500 år med de skolene i antikken, og da hadde man opparbeidet et pensum. Og pensumet handlet om de 7 frie kunstene. Og det ble dominerende for hele middelalderen. Og de hører fortsatt folk snakke om noe som ligner på det den dagen i dag. Fordi de deles opp i fire og en tre. Og den fire som dere ser her, jeg vet ikke om dere ser pekepinnene, men dere ser en musiker nederst. Og hvis vi går med klokka ut, så ser du aritmetika, altså tallvitenskap, matte. Og geometria, altså geometrik, altså formenes kunnskap. Og så astronomia, altså stjernene, så at man måler stjerner, og det både et fag og en overtro. Man delte ikke astronomi fra astrologi før senere i middelalderen. Og det var liksom de 4 basiskunstene. Musikk, regning, geometri og astronomi. Kvadridium kalte man det for, fordi det var den fire delt kunnskap. Og så de 3 store, trivium, som overhovedet ikke er trivielt. Det var grammatika, så hvordan bruke bokstaver, hvordan bruke ord. Retorika, altså hvordan tale. Og dialektika, hvordan tenke. Vi kan godt si at forskjellen mellom retorikk og dialektikk er omstritt. Det bør vi si med en gang. Og vi har gjerne oversatt dialektikk med logikk. Hovedforskjellen er at retorikk handler om å si noe som en monolog i en tale, og dialektikk handler heller om å argumentere. I hvert fall de 7 fagene, de gjorde det er de som gjorde skoleverket i senantikken og i middelalderen. Og man måtte gå til en lærer for å lære seg disse 7. Og etter hvert som du lærte hvert fag, så falt du kanskje av. Det var en sortering i dette. Så de som bare hadde musikk, de kunne bli musikere. Men de som hadde musikk og aritmetikk og geometrikk, de kunne gjerne føre regnskap og så videre og så videre. Du ble flinkere og flinkere etter hvert som du studerte mer. Og når du ser retorikk og dialektikk på slutten, så er det naturlig at du ser at Cicero først studerte.
Det er i hvert fall hvordan historien var for Augustin, og vi studerer mye mer for Augustin etter hvert, fordi Augustin er på en måte den siste filosofen i antikken, og den første teologen fra middelalderen. Augustin regnes som en platonist. Vi skal snakke mye mer om ham etter hvert. Men Augustins liv bestod av å studere lenge. Han ble født i Nord-Afrika, ble sendt til skolen av en typisk lavere middelklassesgutt. Men etter hvert så ble han såpass flink i sine fag at han ble retoren for keiseren og reiste til og levde i keiserens hoff som retor. Det var han som hadde ansvar for å tale foran keiseren, og da var det vakker tale som var behovet. Vi vet veldig mye om Augustins skolegang, fordi han skriver en autobiografisk verk som heter Bekjennelser. Ja, det er veldig mye som han måtte innrømme. Og det begynner med at han gikk gjennom disse fagene, og ikke minst måtte prøve å lære seg gresk. Og så ble han lærer i de trivium, altså han ble lærer i grammatikk, i retorikk og dialektikk. Men nettopp i sine studier med retorikk og dialektikk så oppdaget han platonsk filosofi. Og det er derfor jeg sa at det er Cicero og Platon som på en måte er på toppen av idehistorien ved begynnelsen av middelalderen. Det er delvis på grunn av Augustin. Augustin var ikke alene om å komme til filosofi gjennom retorikk, men han var i hvert fall den som satte sitt merke tydeligst. Og han var en stor tilhenger av Cicero. Men Augustin slo sammen Ciceros tanker med Platons tanker ved å gjøre denne skolen til en type oppovergang, en stiger. Dere husker at for Platon så var det en type hierarki av kunnskaper, om det var bare riktig, det var tro, og det var ren kunnskap om ideene. For Augustin så hadde han også en type stiger hvor helt elementære ting var behandlet i musikk, aritmetikk og geometri og astronomi. Hva heter det? Astronomi. Og så ble det høyere med guddommelige ting behandlet i dialektikk for eksempel og sannhet. Og nettopp gjennom disse ulike typer kunnskap så kunne man komme til Gud. Og for Augustin så kan vi godt si at det går fra matte til logikk til teologi. Og teologis høye plass der ble etter hvert dominerende gjennom hele middelalderen, der teologi ble fagenes dronning. Og vi ser konsekvensene for middelalderens skoleverk etter hvert. Dette var bare bildene, men den store boka som er stor kilden til retorikk, er den beste boka å lese om retorikk, er da Øyvind Andersens bok I retorikkens hage fra 1996, tror jeg.